Nå skal vi øve på hel volley. Når du skal skyte volleyskudd, er det veldig viktig at du har kroppen i balanse, og at du kommer deg godt over ballen. Også i tillegg er det viktig å angripe ball også. Altid blikket på ballen. Volley kan man øve på både med å kaste ballen opp til seg selv. Man kan også få andre til å enten kaste eller sparke en ball i luften. Vi oppfordrer alle unge gutter og jenter til å gå inn på fotballskills.no og lære av de beste.